Men igjen, poenget er at det ligger i oss at vi ønsker å unngå smerte og vil ha det mest behagelig. Og vi har snakket om før at vi kanskje har en kultur som også tilstreber dette, en slags minste motstandsveikultur, eller en idé om at vi er kanskje så bortskjemte at vi er vant til å ha så lite motstand i livet, så all motstand det vil vi helst unngå, all smerte vil vi helst unngå. Så hvis vi føler litt eller annet ubehag ved livet, så er vi i verste fall at vi går til fastlegen og får en medisin som tar vekk det indre ubehaget. Og det indre ubehaget vil da være, vil noen mene at det er et signal om at du lever livet ditt på en litt feil måte. Du er nødt til å ta innover deg, du må lytte til disse signalene, de er kompasset i livet ditt. Og hvis de er, og de er ubehagelige fordi de forteller deg noe som krever noe av deg, eller et eller annet vondt, og hvis du da hele tiden snur deg vekk og går på Facebook, eller jobber døgn rundt, eller hele tiden flykter ifra dette, så blir du, lever du et liv på flukt. Og det er sånn lidelse kronifiseres, tror jeg. Det er sånn smerte kronifiseres, det er i flukten fra smerten. Og spesielt når det gjelder da indre smerte, følelsesmessig smerte. Så selvutvikling vil ikke da være så positiv psykologi kan misforstå, bare tenk positivt, tenk sånn, gjør sånn, nei, ikke tenk på det. Det kan være et ganske falskt prosjekt, eller det er en veldig god teori som han, Martin Seligman, som er amerikaner, har utviklet, og som er veldig viktig, men den kan også lett misforstås eller misbrukes, særlig litt sånn populistiske sammenhenger, hvor du har noen sånne hyperglade behandlere eller coacher eller psykologer eller hva det skal være som bare med sin entusiasme får alle til å skulle tenke positivt da. Jeg tror at man må lære seg å tenke negativt. Jeg liker den filmen som heter Kunsten å tenke negativt. Er det noen som har sett den? Kunsten å tenke negativt handler om at det er en sånn dame som skal skrive hovedoppgave på en sånn gruppe mennesker som har det jævlig, men de skal alt det som er kjipt i livet, det skal du bare spytte ned i en lue som de sender rundt bordet. Så hver gang noen har noe ekkelt, skal du bare spytte den ned i den lua, så kaster vi den lua vekk, og så later vi som det ikke er det, og så skal vi bare dyrke det positive. Det blir ofte en slags flukt, da, en unnvikelse fra det som er vanskelig, i stedet for en aksept av det som er vanskelig. Så det er et veldig viktig, et veldig viktig poeng at det å utvikle seg er ofte ikke en vei på en sånn rosenrød vei. Det handler om å kjenne på ting som er vondt og vanskelig, for så å se det, akseptere det, leve det og kanskje leve forbi det. Det må være målet. I det vi begynner å flykte fra det, så vil det alltid løpe etter oss og tuppe oss i ræva på et eller annet tidspunkt. Det er også en sånn helt sentral idé, både i psykoterapi og mindfulness. Spesielt i mindfulness handler det om å bare observere, la det være, akseptere det, la det være, se det, og la det gå. Det er noe som kommer og går, kommer og går. Hvis du ikke slipper det inn på din bevissthet, i bevissthetens teater, men hele tiden holder det ute, så vil det vokse og bli stort og ligge i skyggen av bevisstheten din og true deg. Og livet blir stadig mer anstrengende, og du blir etter hvert redd for ting som minner deg om det. Du begynner å, jeg vil ikke se på nyhetene, for at da alt som minner om vold, for eksempel, det trigger mine fortrengte aggressive impulser, som har blitt så store nå at jeg tror hvis jeg slipper den og åpner den døra, så kommer jeg til å klikke. Så er det best å unngå alt som er aggressivt rundt meg, og så går man litt sånn rundt på listesko i sitt eget liv, og så bruker ekstremt mye energi på egentlig å unngå seg selv. Og da utvikler man ofte symptomer i en eller annen fasong. Thank you.